Med denne kondenstørketrommelen kan du stole på at tøyet blir tørket skånsomt, men usedvanlig effektivt. Maskinen har nemlig en spesielt utviklet skånetrommel og løftere som tromler tøyet på en slik måte at strukturen og kvaliteten bevares. Maskinen utstyrt med sensorstyrt tørking. Det betyr at så snart tøyet tørt, registreres det av sensorene, og programmet avsluttes automatisk. På den måten unngår du å overtørke tøyet, og samtidig sparer du tid og ikke minst energi. Maskinen har en innebygd varmepumpe som utviklet for å resirkulere den oppvarmede luften, slik at maskinen ikke bruker på langt nær så mye energi på å tørke tøyet som vanlige tørketrommler. Dermed holder strømforbruket nede, og strømregningen din også. Vil du time tørkingen slik at programmet avsluttes når du kommer hjem, så kan du velge å utsette starttidspunktet. Da kan du ta tøyet ut av maskinen med en gang maskinen ferdig, og unngå at det ligger og blir krøllete i maskinen. Og hvis du ikke rekker å ta tøyet ut av maskinen, kan du slå på antikrøllfunksjonen. Da sørger maskinen for at trommelen går, og forhindrer at tøyet blir liggende i ro for lenge, og dermed blir krøllete. Som en ekstra bonus kan dere som har små nysgjerrige fingre i familien glede dere over at maskinen har barnelås som forhindrer enhver endring av det valgte programmet.